Hei sånn, jeg er Joakim Haraldsen, og velkommen til Uketube. Den store nyheten denne uken er at nå blir det endelig et YouTube Awardshow. Det skal gå på TV Norge, og det skal hete Gullsnutten. Det blir kjørt i 2015, og der skal vi løfte frem landets beste YouTubere. Det kommer til å være kategorier som blant annet beste gamer, beste videoblogger, beste humor, og mange, mange flere. Dette gleder jeg meg ekstremt til. Og Andreas, du er jo prosjektleder for deg. Hva er det vi har i vente? Du vet ja, Joakim, vi har masse å vente. Det blir en kjempefest for YouTubere å vise YouTube-form for hele Norge. Vi skal lage en prisutdeling for, med hvilke kategorier i. En svær award, der vi liksom feirer YouTube, det som skjer på YouTube med kreativitet og personlighet og hele pakka. Og så skal vi lage et gøyt underholdningsshow på TV Norge. Dette blir gøy. Yes! Jo! Woo! Da vet du hva du skal gjøre. Nå er det bare å lage en awesome video på din kanal, eller flere. Fortsett med et godt arbeid, så kanskje din kanal blir nominert. Så, let the games begin. Denne helgen var det jo SpillExpo, der samles jo alle gamere. Alt fra små til store, entusiaster, nye gamere og alt mulig. Det var i Lillestrøm på Norges varemesse. Vi var der en liten tur, da ser jeg på deg. Du har jo veldig mange fans, og det er sikkert mange av de som lurer på hvordan de skal bli like flinke som deg på YouTube. Har du noen råd til vordende YouTube-stjerne? Ja, altså, det er jo underholdning på YouTube. Så driv med noe du liker, driv med noe du synes er moro. Sånn at du gir positiv energi til kamera, sånn at du smiler og ler og koser deg og alt sånt. Da er det veldig moro for publikum å se på. Siden da synes de det er moro når du har det moro. Flere norske kjendiser dukker nå opp på YouTube nå for tiden. Thomas Leikvoll har blant annet startet sin egen YouTube-kanal, der han og andre komikere lager mat på alle og enhver. Og jeg sier ting som kanskje ikke burde ha sagt på scenen, og lager dårlig stemning, det føler jeg for det. Har du en sånn skrekkhistorie om det verste jobben, eller, ja det må du jo, det er jo 15 år her, men så du... Ja, så mange. Ja, men ta en som er litt god da. Verste? Ja. Det er en som sitter spikret fast i hukommelsene enda, som er, det var sånn selskap med leger, 25-30 leger som har vært på sånn seminar da, og så han hyret meg som sånn pauseklubb mellom middag og dessert, og så faren min var lege, men han var ingen sosiale antenner over hodet, de var sånn sydd sammen under her, og han kunne liksom alt om kroppen da, men han kunne ikke føre noen normal samtale sånn som vi gjør nå, mellommenneskelig kontakt, det var liksom. Og så tenkte jeg at det er gøy å begynne med. Det var det ikke. For da ble de så fornærmet på kanskje hans og deres egne vegne, at det bare, det ble, det var så ja, fordi du indirekte sa at leger har ikke sosialt intelligens, var det det derfor? Jeg gjorde jo det. Ja, men det er jo rett. Ja. En ny fersk YouTuber, Kim Køste, en god kompis av meg faktisk, har nå laget sin egen YouTube-kanal, eller han har jo hatt den kanalen her lenge, men nå har han endelig kommet med sin første musikkvideo. Han har laget låta selv, videoen selv, alt mulig rart. Den ligger nå ute på kanalen hans, jeg anbefaler deg å sjekke ut den. Ta og trykk her sånn. Ok, jeg vil ha kone fri. Jeg våkner opp og jeg skal leve litt. Jeg tenker store tanker, tenker på å leve fritt. Jeg møter dagen med et stort smil om munnen, mens jeg går en tur med hunden, er så glad for at du er ditt. Yes, se for deg at jeg vil ha på meg alle klærne som får deg til å brekke deg. At jeg vil bruke samme truse enn en lykke, uten dusj og uten vask og sinken i hele huset. Her skal være enkelt 24-7. Helt til slutt, så skal jeg vise dere en liten utfordring jeg fikk. Rakel Nordtomme utfordret meg til å trene med henne. Det har vi snakket om en god stund. Jeg har sagt til henne, så lenge du får meg til å spy, så godtar jeg det. Ta og sjekk her hva hun har holdt på med nå. Neste økt så skal vi prøve å få med oss flere folk, så da utfordrer jeg Joakim, a.k.a.
noobwork til å bli med og ta en skikkelig økt I trappa her. Det en annen å sitte og game. Så du velkommen. Da får vi se da, hva det faktisk blir til. Nå tar jeg utfordringen på strak arm. Meget sikker på at det kommer til å bli ganske tungt, men følg med videre, så får dere se hvordan det går. Fy fader. Tusen takk for at du stod på. Legg inn en tommel opp, det setter vi utrolig stor pris på. Kommenter hva du syns. Husk å abonner, så ses vi neste uke.